me fuel, give me fire, give me love, just sad. Ta med den fucka gassmasken, så går du... Det er en til høyre der. Jeg så en flagg ditt. Du har granat da. Hvilken knapp er det? Det vet jeg ikke. Det var ikke den! Hail the baguette. Åh, mennesker! Åh, jeg traff han med! Hvordan faen traff han? Mange ganger skal du gå med bomene? Oi, sant! Hei du, jeg ser deg, men jeg får ikke skuttet, for jeg driver og lader deg, gitt. Du rakk å legge deg ned også, du, ja. Ja, ja. Oi, oi, sant! Haha, få etter taten, Tim! Tim er for flink! Ja, men da kom Ser ut av ingen steder han teleporterte det tar han med. Vent. Er det det jeg tror det er? Så ser jeg bare masse eksplosjoner foran meg. Teleporterende n***! Plutselig bare... Var det en granat? Ja! Det var det! Var det en granat? Tusker! Oi, sånn! Der var det mange av dem! Tok en. Å, venn, ass. Nice! Vent på meg, vent på meg, jeg kommer! Er det klart det? Ja, det er trygg! Kjør på! Løp! Jeg har ikke sittet med ovnet. Ja, men det er trygg. Granat, pass på! Søren! Wow! Ow!